da kjører jeg fra Berlin etter et fantastisk døgn. Masse gode opplevelser. Nå skal jeg til Wrocław, som visst nok Polens vakreste by. Og da må jeg titte, vet du, for å se om det stemmer. Og det tar snaue 4 timer å reise til den byen du ikke klarer å uttale riktig, Per. For byens navn uttales nemlig Wrocław. Ja, nå kjører jeg i Polen og har kommet over grensa. Og det så dårlig vei. Jeg kan kjøre 70 på motorveien. Det som å kjøre på en kjærevei. Tofelts kjærevei. Jeg håper ikke dette var i 14 mil. Nei, heldigvis. Etter 5-6 mil så ble det bedre veier. Så kom jeg til denne plassen. Utrolig trivelig betjening. Herlig uformelt med et flott sanitæranlegg. Da parkerer jeg bilen her, på med ruslesandalene og så trikken inn til byen. Og et drøyt kvarter senere så jeg her i selveste Wrocław. Se her. Wow, dette rådhuset. Bygget på 1200-tallet. Det det bare å nyte. Dette noe av det triveligste jeg har vært borti. Av byopplevelsen. Og her, vet du, her linselosa på plass. Omkransa av vakre blomsterdekorasjoner. Se her på plass. Så alle ordførere i Norge, ta dere en studietur til denne byen. Og omgivelsene rundt den gamle bydelen ikke så verst det heller. Og her inne i denne særegne bygningen kan du se et panoramamaleri av slaget ved Rasvansa. En nærmest tredimensjonal opplevelse. Og opplevelsen forsterkes av trommelydene fra skogen utenfor. Wow, gåsehud. Og rett til siden her det visst mulig å parkere bobilen også. Så må jeg en tur innom den gamle markedsplassen igjen. Den virker som en magnet på meg. Det noe rart? Har Åge Aleksandersen vært i byen her også? For en vidunderlig by. Nok en byperle i Polen. Ta dere en tur, folkens. Og i morgen reiser jeg til Tsjekkia. Følg med!